Da vi klare for tur. Skal vi se om gutta klare? Da vi endelig på vei ut. Hva sier du, far? Oh, yes. I dag så snør det. Det ikke så mye sikkert i dag. Men vi planlegger en tur til Hellestova eller Goiastova. Prøv å henge med på disse apegattene her. Så godt intervallen på ski og skjøyte opp bakke på bakke. Jeg føler meg tyngre enn jeg trodde. Det er jo at jeg prøver å kjøre fra gutta, så kan jeg stå her og hvile litt og vente meg litt igjen. Heia, heia! Kom igjen, Leo! Padle! Mamma, det var Lix. Det var Lix. Greit.